Sist gang vi så Mario og Bettina sammen, var jo de involvert i et ganske heftig trekantdrama inne på Paradise Hotel. Men nå, ett år senere, har pipa endelig fått en ny lyd. Hva er det som har skjedd her at dere har blitt venner igjen? På premierfesten til årets PO så var jeg der, og så var Bettina der også. Og så hadde jeg drukket nok til å manne meg opp til å si unnskyld for det som hadde skjedd på PO. Og så godtok du unnskyldningen. Hva skjedde den kvelden da? Festet dere videre? Men gud, det var skjult trevlig at vi ble venner igjen. Men for meg var det sånn, men så bra. Så slipper vi det. For de som ikke husker det da, hva var det som egentlig gjorde at dere fikk en liten feide? På Paradise, faen vi litt tunge da, i begynnelsen da. Og vinglet han litt. Jeg prøver bare å holde drama lengst mulig vekk, men nå har de begynt å snakke mot hverandre også. Og sen så åkte jeg ut, da ble han veldig close med noen annen. Sen kom jeg tilbaks, og da ble vi veldig close. Og da ble det krangel. Ja, jeg angrer litt på det, for Bettina er en veldig, veldig bra menneske, og måten jeg gjorde det på var kanskje feil. Ja, jeg skulle kanskje gjort ting annerledes. Det at du ble singel, var det det som måtte gjøre at du unnskyldte deg for Bettina? Det var nok det som holdt meg igjen for å ikke si unnskyld tidligere, for det var en annen person som ikke var så keen på at jeg skulle si unnskyld. Hadde du litt sånn lyst til å si unnskyld til Bettina, fordi du hadde litt sånn romantiske tanker inni bildet? Hva er det da? Hæ? Ja, passet du noen? Når jeg skulle si unnskyld, jeg fikk muligheten til å møte noen, så var det først og fremst for å ordne noen. Jeg sa sikkert litt greier når jeg var full, men det er jo liksom sånn, når du har hatt en greie, så er det alltid en liten ekstra flamme, liksom, som jeg vil si. Så du bare står og smiler, du. Jeg blir aldri stresset, men nå blir jeg faen stresset her. Nei, vi får noe se. Men akkurat nå så er vi bare venner.